tenk på deg selv som det viktigste råstoffet for det du skal skrive. Dine erfaringer, din måte å se verden på, er unik. Og det er ut ifra det perspektivet du kan skrive, ikke fra noe tillært eller noe sånt. Det er liksom, det som er deg, det er også det viktigste ressursen din. Det har vært veldig annerledes. Det har vært annerledes å skrive, og det har vært annerledes å presentere det. Men jeg har hatt en utrolig stor glede av å reise rundt og snakke om akkurat denne boka. Jeg tror rett og slett det er fordi at når du reiser rundt som forfatter og presenterer bøkene, så er du liksom veldig alene om det du har skrevet og de karakterene du har diktet opp. Men med denne boka så føler jeg liksom at jeg har gjengen med meg. Så jeg føler meg litt mindre alene, og det er liksom vår fortelling, og det er et stort kollektiv i det som er Brødrene Eikemo. Det blir faktisk ikke lettere. Det er det som er så dumt med dette yrket, at man kan liksom ikke flyte på kompetansen fra den forrige boka. Alt må tenkes på nytt, og det er en ny prosess hver gang. Så det er egentlig like tungt og vanskelig. Men med denne boka så har det jo vært mye mer sånn, selvfølgelig mye mer personlig og mye mer av et minnearbeid enn det som de andre bøkene har vært. Og sånn sett har det vært en helt annerledes prosess som både har vært glede og frustrasjon og litt mye melankoli. Selvfølgelig alle onklene som kunne snakke og huske om ting som har skjedd og om prosessen, men også alle søskenbarna. Vi er jo 14 søskenbarn som også husker ting annerledes enn onklene og min far, for de har jo på dette tidspunktet så husker ikke de så godt lenger. Men de har alle lest også manus før det ble trykt, så dette er jo ikke noe sånn kontroversiell bok eller noe oppgjør med familien eller noe sånt. Jeg har vært veldig opptatt av at alle skal føle seg ivaretatt, og ja, at det er en nyansert skildring da, av en kompleks familie. Nei, det synes jeg jo er et ikonisk sitat, og veldig riktig også. Jeg tror, og det er derfor du ikke har så mange litterære skildringer av lykkelige familier heller, fordi det er for det første ganske vanskelig å lage god litteratur av lykke, og som det blir sagt her, så ligner de jo sånn på hverandre. Altså lykke blir på en måte litt sånn likt, oppskriftsmessig nesten. Mens hvordan man veien inn til familiets indre dramatikk, og ulykke og konflikter, den er liksom et utømmelig tema. Som både er selvfølgelig avhengig av hvilken tid man er i, sånn at det vil alltid være ulike former for familiestrukturer og familiekonflikter i de ulike tidene som påvirker samfunnet. Så sånn sett er det helt utømmelig. Den familien jeg skriver om nå, er jo veldig mye et fokus på 50-tallet, og hvordan det var da å være familie og storfamilie den gang. Så jeg har jo vært veldig opptatt av hvordan vi har forandret oss mentalitetsmessig fra 50-tallet og frem til i dag. Og da fikk du jo for eksempel alle disse skilsmissene i begynnelsen av 80-tallet, for eksempel. Før den tid så var det jo ikke, skilte man seg jo ikke. Hva som har skjedd med oss på den tiden, det er jo ikke så lenge siden egentlig. Og så fant jeg ut at det var, ja, men jeg kan jo bare gå til min egen familiehistorie, og så finner jeg veldig mange svar på det, eller i hvert fall spørsmål som går an til å stille. Det som er et stort problem nå i vår tid er jo at den offentlige samtalen rundt litteratur er blitt så liten. Det er vilkårene for å snakke om litteratur i media og generelt er blitt veldig snevret inn, og det synes jeg er det største problemet nå, at ikke vi har det samme åpne rommet og interessen for å snakke om litteratur, for litteratur kan reise spørsmål som du kan ikke gjøre andre steder. Og når det rommet snevres inn, så mister vi mye innsikt.
Men det gjelder jo generelt i hele samfunnet at folk leser mindre, det skrives mindre om litteratur i avisene, og ja, det selges mindre bøker, så dette er en veldig sånn kritisk fase i historien for litteratur, rett og slett. Så det er viktig at vi opprettholder samtalen. Tenk på deg selv som det viktigste råstoffet for det du skal skrive. Dine erfaringer, din måte å se verden på, er unik. Og det er ut ifra det perspektivet du kan skrive, ikke fra noe tillært eller noe sånt. Det er liksom det som er deg, det er også det viktigste ressursen din. Etter hvert som man har skrevet noen bøker, så tenker man at det er ikke bare et yrke, men det er en måte å være i verden på. Altså når jeg går rundt, så samler jeg stoff hele tiden, og når du blir liksom, og det filtreres jo gjennom den personen jeg er, og det som jeg erfarer, og den måten jeg lever på. Så det jo viktigste er jo at flest mulig forskjellige folk skriver. Ja. Nå har jo jeg skapt noen romankarakterer som er min egen familie, da. Og det tenker jeg får være nok i min familie.